Hallo, hallo, Dan Alexio, og velkommen tilbake til Cities Skylines. Neste episode på kanalen er XCOM 2, som kommer klokka 18.00. Det jeg tror vi skal ta og gjøre nå, folkens, er å bare fortsette de veiene her, rundt her nå. Og så skal vi bare utvide industriområdet, og så skal vi fylle ut resten med hus og butikker og sånn her, og bare se byen vokse. For jeg har kommet frem til det at det er bare idiotia meg egentlig å drive og prøve å fikse opp den trafikken her nå, og få det til å se sånn halvveis ok ut. Og så når det viser seg da at det har kommet dobbelt så mye innbyggere her, så blir det bare verre igjen. Så det er bedre jeg bare får inn alle innbyggerne, og så begynner å fikse opp i veiene. Jeg aner ikke om det er en bedre idé, men jeg føler i hvert fall det er en bedre idé. Så vi skal ha denne, og så blir det en ganske krapp sving her. Sånn. Og så blir det opp her. I denne duren. Her er det noen togskinner, så her er jeg nødt til å svinge over slik, og så blir det bort slik, og så skal den linke seg sammen sånn. Ok, så innenfor her så skal vi kun ha fabrikker. Masse, masse, masse fabrikker. Vi kjører tofelts veier. Vi kjører... Nei, det vil han ikke. Nei, det vil han ikke det. Der kan vi ha en vei. Sånn. Og så kjører vi en vei over her. Sånn. Kan jeg få en vei over der? Ja, det kan jeg faktisk. Så da skal vi bare gjøre sånn. Jeg bare gjør noe veldig tilfeldig her nå. Veldig, veldig tilfeldige veier og sånn. Kanskje jeg skaper litt rot nå, men... det er noe dette her i hvert fall. Sånn. Og så kjører vi den rett over der. Rett over der. Og så vil jeg ha den ut sånn. Og så skulle vi hatt den videre der. Mulig jeg kanskje bare skal ta oss og oppgradere deg til firefeltsveier. Var ikke det jeg hadde her? Jo, firefelts. Så det blir den. Så hvis jeg oppgraderer deg til firefelt, sånn og... sånn og sånn og sånn. Ja, så er det noen firefeltsveier som går igjennom der. Så er det tilbake til tofeltsveier. Så bygger vi opp... nei, der også skal det være firefelt. Sånn. Og så kjører vi også en firefelt rett over der. Og vi kjører en firefelt over der. Sånn. Ok. Og så tar vi tofeltsveier... En opp sånn, og over der til, og sånn. Det blir en sånn dead end inni der, men det gjør ingenting. Sånn, vi kjører den tvers igjennom. Og så kjører vi opp der til, og over der til. Sånn. Ok, her, nei, oi, her må vi. Her må vi. Sånn. Ok, så jeg har med industriområdet. Da bare fyrer jeg opp masse, masse, masse fabrikker her. Oi, nå har de ikke strøm igjen. Det må vi fikse på. Strømmen når ikke bort. Strømmen når ikke bort. Sånn, der har de strøm. Ok, og så bare fyrer vi inn masse, masse, masse fabrikker. Så det er bare å ta tak cirka der nå, og så gjør vi sånn. Cirka der til der. Jeg må ikke ta for mye. Sånn. Og så blir det der. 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 Masse fabrikker som kommer opp her nå. Jeg håper jeg gjør noe dumt nå, men jeg gjør det på denne måten. For nå kan de bygge fritt i ganske mange uker fremover og måneder. Så jeg håper det går greit. Det blir der til, og så blir det der til. Ja, jeg kan jo bruke en sånn da. Hvorfor gjør jeg ikke det heller? Da kan vi jo bare male over her. Sånn. Hvorfor gjorde vi ikke bare det med en gang? Har vi faktisk spart litt tid? Ok, har de vann og valgt? Nei, de har ikke vann og valgt, så det må vi også fikse. Hvis vi legger en vannrør ut der og ned der, så dekker den alt. Og så må vi ha en vannrør som går opp her. Ja. Wow, for et system på vannrørene da! Ikke helt bra. Ikke helt bra. Sånn. Og så opp der til, og så over der til, og så linker vi de sammen sånn. Jeg vet ikke om det har noe å si at de linker sammen sånn, men... vi gjør det for det om. Ok, så da har vi det. Bygger de fabrikker over alt her nå? Ja, se her, vet du. De utvider som bare det. De utvider som bare det. Det betyr at vi da også kan begynne å stappe inn hus og hjem og slike ting. Så hvis vi hiver inn hjem her. Det ble skikkelig tett bebygd her, altså.
Sånn. Og så tror jeg faktisk vi må tenke på å ha en park en eller annen plass inni her. Vi skal ha en park der, for da blir alle glad, ikke sant? Og så Japanese Garden. Vi kan ha en Japanese Garden en eller annen plass også. Hvor kan vi ha en Japanese Garden hen? Der kan vi ha en Japanese Garden. Og så kan vi også ha en Japanese Garden der. Så blir de ekstra glad. Har vi noen mer spesielle bygninger vi kan hive opp? For eksempel her har vi Fantastic Fountain. Fantastic Fountain, faktisk. Vi må ha en Fantastic Fountain en eller annen plass. Skal vi se om vi må få den til å dekke mest mulig av byen. Hvis vi setter den der. Ja, det blir kjempebra. Det blir kjempebra. Og så har vi Statue of Wealth. Ok, da setter vi den der. Ok, nå brukte jeg mye mer penger enn hva jeg var klar over. Jeg visste ikke at de bygningene var så dyre. Nå må jeg følge med her. Men gjort er gjort, og elg. Jeg har i hvert fall masse bygninger som går opp i level her nå. Sånn. Og sånn. Ok, det var det. Og så bør vi ha noen butikker igjen nå, så vi kjører noen butikker oppi her. At vi ikke får mer innbyggere enn butikker her nå, for det er ikke en bra ting. Kjør rundt hele svingen der med. Sånn, ok. Det tror jeg er bra. Jeg tror ikke jeg skal gjøre så mye mer. Vann og sånn har de, supert. Det jeg vet vi kommer til å få problemer med nå er jo selvfølgelig strøm. Vi skal ta så speed opp tida. Og så skal vi se hvordan dette her går. Wow, her blir det mange innbyggere altså. Se her, vet du. Her kommer det nye bygninger opp. Blir de høyere og høyere jo mer de går opp i level de bygningene her? For jeg synes det blir mer og mer etasjebygninger her ennå. Og der har vi også en brann. Men der er brannmenn, så det går fint. De har kontroll. Jep, de klarte å slukke brannen. Det er også litt kriminalitet der. Men jeg har vel politistasjonen her, har jeg ikke det da? Jo da, vi har politistasjonen. Men han når ikke helt bort her, så vi skulle hatt en police station her omme. Sette den der. Ok, de begynner å få problemer med strøm. Det var det jeg reknet med. Det er ikke at det er for lite strøm, det er bare at de har ikke kontakt. Kanskje noen bygger her nå, så at vi kan få kontakt. Så hadde det vært veldig fint. Så slipper jeg å bygge sånne idiotiske strenger rett over her nå. Eller vent litt, det er ingen som kommer til å bygge der. Jeg er nødt til å sette sånne idiotiske strenger over der. Sånn. Nå får de strøm. Der har de strøm. Ok. Se her, vet du. Se her. Nå blir det by. Og se på det bildet der, da. Se på dette her. Fantastisk. Denne gata her er jo så skikkelig hovedgata nå, da. Dette liker jeg. Dette liker jeg veldig godt. Industriområdet er blitt veldig, veldig, veldig stort. Mulig jeg må ta en titt på trafikken igjen her nå. Oi, se den køen da. Hvorfor kjører dere ut der da? Dere skal jo ikke kjøre ut der. Det kan vi kjøre noe av. Vi må gjøre den om til enveiskjørt. Det går ikke det. Vi må faktisk bytte ut den veien her. Sånn. Da er det enveiskjørt. Ok, forhåpentligvis så gjør det ting bedre. Men vi kan ikke ha trafikklys der, for jeg ser det stopper opp. Så vi må fjerne trafikklyset, sånn. Da blir det fart på ting her. Og nå skal plutselig alle ut der. Hvorfor kan dere ikke svinge den veien og kjøre ut her borte? For jeg har ikke utkjørsel her. Vi må ha en utkjørsel her en eller annen plass. Hvis vi bygger en enveiskjørt vei som går ut av byen cirka her. Sånn, kanskje. Forhåpentligvis så kommer de nå til å begynne å bruke denne for å komme seg ut. Nå kommer det noen biler i hvert fall. Og se det med trafikk! Se det med trafikk! Oi!
Oi. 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 Hva er det jeg har gjort? Hva er det jeg har gjort? Se den trafikken, se det greiene her. Ikke har vi nok strøm, og nå kollapser alt, folkens. Nå kollapser alt. Gå vekk, det er så mange sånne idiotiske bobler som dukker opp. Hei, visste du at du kan gjøre det og det? Skal vi se sånn, har dere nok strøm i den? Nei, vi må ha to. Sånn. Nei, vi må faktisk ha en til. Det blir veldig mye vindmøller her, det blir for dumt å bruke det vindmøller. Vi må finne en annen løsning når det gjelder strøm, altså. Ok, jeg tror ikke det kommer til å være så mye trafikk konstant. Det er nok bare på grunn av det er så mange nye som flytter inn i byen nettopp. Forhåpentligvis. Sjo på dette greiene her. Hva er det jeg har gjort? Hva er det jeg har gjort? Wow. Ok, jeg ser en ting vi kan gjøre bare for å få brekket av litt mulig trafikk her. Hvis jeg bygger en vei som går opp på denne brua her. På en eller annen måte. Jeg skal ikke få lov til det. Det ser ikke ut som det går det på grunn av det er bru. Ok, det er mulig jeg har rotet til absolutt alt her nå, folkens. For dette her er jo bare totalt trafikkaos. Dette er totalt trafikkaos. Vi må få opp busser. Det er ikke så mange som skal ned til industriområdet, så det virker som om det er folk som skal ut av byen. Nei, de skal inn her, skal de. Lurer på om jeg kan få bruk for denne her allikevel, jeg. Lurer litt på om jeg kan få bruk for den veien der allikevel, jeg. Hva hvis vi kobler den over der til? Oi, det var en veldig rar bru. Sånn. 20 000 koster det å bygge den. Jeg vil ha en sånn fin bru. Sånn bru vil jeg ha. Sånn. Nei, sånn. Nei, der. Skal vi se om denne blir brukt nå. For hvis den blir brukt nå, så hadde det vært veldig supert. Og så må det gå enda ei. Hva er det jeg holder på med? Hva er det jeg holder på med nå? Skal vi se. Der, sånn. Det var litt av en rar bru, men det er et eller annet. Skal vi se. Her skal det være... jeg må bare se hva vei det skal gå. Det skal gå den veien. Sånn. Forhåpentligvis så kommer de nå til å bruke denne veien der. Det kommer i hvert fall trafikk herfra nå. Nei, dette her må jeg sette meg ned og studere nøye, altså. Og studere hvor all trafikken skal hen, og... Wow. Men det blir i hvert fall denne veien her brukt. Men det skaper trafikkaos inni her igjen. Trafikk i det spillet her er en plage. det er rett og slett en plage. Nå så du som det løser seg opp her, i hvert fall. For jeg tror det er alle de som skal inn, altså ifra her til der. Jeg tror de kjører opp her, bort her, og så inn her. Men nå kan de ta en snarvei over der i stedet for. Så forhåpentligvis er det blitt litt bedre. Her står det jo helt stille her. Er det et trafikklys som stopper opp på en eller annen plass? Her er det trafikklys. Det kan vi ikke ha noe av. Oi, hva var det noe gjort? Vi må se. Sånn, gå vekk. Der også, gå vekk. Bare fjerne alle trafikklys her, for vi trenger ikke trafikklys. Trafikklys er bare tull. Det er bare tull. Nå er det mer flyt. Det er trafikklys her. Det trenger vi ikke. Wow. Det er nesten folkens som jeg vurderer å begynne på en ny by.
For jeg har begynt med et system som ikke fungerer, tror jeg. Altså, jeg skulle gått ut ifra... Oi, sant. Jeg skulle gått ut ifra noe sånn system som dette her tidligere. I stedet for dette kaoset her. Men det så ut så det løste seg litt opp nå da, egentlig. Eneste det problemet vi har nå, det er de som skal inn i den byen. De velger å kjøre ned her. Da burde det kanskje vært en avkjørsel ned... Så går jeg i en sving. Nei. Gå vekk, skal vi se. Hvis vi lager en som går ned sånn. Og bort der til. Kanskje det blir bedre? Kanskje de heller bruker den da? Skal vi se hva som skjer. Da kommer vel noen biler som skal inn der nå snart. Håper jeg. Eller ingen skal bruke den. Nei. Ingen. Hallo? Oi, det var en veldig, veldig bratt bakke. Jeg forstår det, ingen som vil bruke den. Jeg tror jeg vil forandre litt på den, for den var veldig stygg, den veien der. Den var veldig stygg, den. Skal vi se om vi må ha en litt lengre bakke. Sånn, det er sikkert litt bedre. Hallo, for noen stygge veier i lager nå da. Si ifra i kommentarene, folkens, om dere tenker det at vi kanskje skulle ha lagt en bedre og ny by. For jeg liker ikke dette her. Jeg liker ikke dette her. Det er blitt kaotisk. Det er blitt kaotisk hele greiene. Jeg mener vi må kunne bygge denne byen på en litt mer logisk måte. Enn det vi har gjort til nå. Nei, der er jo en avkjørsel ned der. Hallo, jeg er dum. Jeg er jo stokk dum. Der er jo en avkjørsel som går ned der. Oi. Ok, hvor mye innbyggere har vi nå da? Vi har 19.000. Neste goal er på 26.000, så det begynner å nærme seg. Men jeg skal uansett avslutte der, folkens. Jeg har veldig lyst til å begynne på en ny by, folkens, for jeg liker ikke dette her. Jeg føler jeg har skapt et kaos jeg ikke kommer meg ut av. Og da bygger jeg bare tull, og så blir det bare rot ut av det. Så jeg har veldig lyst til å starte en ny by. Si ifra i kommentarene hva dere synes om det. Uansett, trykk like hvis du vil se mer City Skylines. Og ikke glem å abonnere på kanalen, for det setter jeg utrolig stor pris på. Og så ses vi i neste episode. Del gjerne denne videoen med noen andre, for da blir du automatisk min helt. Vi ses, ta-ta. Vil du ha mer fra Dexio? Sjekk ut livestream helt gratis på twitch.tv/Adexio. Og ikke glem å sjekke ut adexio.no, hvor du kan se bloggen min, oversikt på de neste episoderne, og ikke minst nettbutikken. Takk for at du så på.